Brukerne. Morsomt å se på. Masse positive ferdigheter. Det har vært bra. Ja. Tribunekampen og hva synes du om den? Nei, det er først og fremst veldig gledelig for noen som er glad i fotball. Dette er et lite stykke fotball-eventyr, så det er fantastisk morsomt, og det er artig å se. Spiller nummer 17, Kjetil Kalve. Nei, vi skulle jo selvfølgelig kunne kjørt han inne på stadion. Det hadde jo ikke minst Vallestrand-publikummet fortjent.
Men den gressbanen der inne er så dårlig dessverre at det ville blitt... Det ville bare skapt et mye større problem for den kampen vi skal spille der inne neste måned. Så dessverre. Men vi får håpe vi skal møtes igjen til neste år, og at det da er sånn at vi kan ta Valestrand inn på stadion, for de hadde fortjent det. God tur hjem til Osterøy. Tusen takk til alle som kom. Og husk, Brannmolde på stadion. Mandag 2. påskedag klokken 18. Vi var alle. Ja, Morten Frøland, årets første målskårer, om ikke annet etter 5-1-tap for Brann. Hvordan var det ut på her i dag? Nei, det var tungt. Det var seriøret med 3-2-inger og de 5-inger. Så det sprenger det mye mellom, og de sprenger mye over kjøpet. Ble vi tatt på raske kontringer i første gang? Ja, vi klarte å spille vårt eget spill, og det var mye lengt, og da fikk vi en kjapt i trynet. Og så kveg jeg med klarte å komme frem, så kontra de på oss. Da har vi fått med oss Mats Solberg. Det ble en halvtime her på slutten i dag. Hva synes du om nivået ut på her i dag? Ja, det er selvfølgelig det er bra motstand. Det er høy tempo og ballsikre spillere, så det blir mye løping. Synes du det var tøffere motstand i dag enn mot Haugesund? Ja, nå kom jeg inn på 4-0 var det kanskje, så ja. Var det allerede litt baktung. Ja, nå er det Stål Jørpeland. Det er det, og det blir jo en steintøff kamp, og så er det sånn at da begynner serien for oss etterpå. Ja. Da skal vi begynne å hente poengene altså, for å overleve. Ja, og nå har vi brukt disse kampene her til å tilvenne oss tempo. Da synes jeg faktisk vi klarer ganske bra. Ja. Det er ikke tempoet som dreper oss i dag, men det er enkeltmannsprestasjon, altså enkeltspillere hos Brann, som er veldig gode. Så.